Her jo djevelsk kaldt, og det blåser jo småjævla til enhver tid her ute, så... De må vite at her sjekker vi alltid værmeldingen. Det ikke noe jeg sitter og fryser på kamp. Du kan jo si at ull jo en veldig god greie. På noen måte må vi holde oss varm. Uansett om det juni, juli eller om det desember. Det her, det satt jo i bra nei, du satt i Braga og strekket på. Og så må jeg jo være ærlig, det en stadion uten skjerming, uten tak. Du jo i motvind hele tiden uansett da. Nå finnes det veldig fine gule boblejakker. Kanskje en vindjakke kanskje greit da, sånn. Så finnes det på sånne sportsbutikker, så kan du kjøpe sånn som enten inni votten eller i skoen. Det sånn som varmebelag. Jeg jo veldig sånn varm av natur, så jeg kan jo finne på å klare meg.